Ja, i dag, nei, det var i går, som jeg gjorde en oppdatering på brukermedvirkningsfronten. Og det var å rett og slett skrive et brev, fordi jeg har hatt en sak gående om mobbing, trusler og trakassering på et brukersted i Sandefjord, hvor de ansatte ikke har tatt noe ansvar, og administrasjonen har blitt informert, blitt holdt løpende orientert om hva som har skjedd, hvor jeg opplevde trusler og mobbing omtrent daglig. Ekskludering, mobbing. Et miljø som de ansatte ikke tok noe ansvar for. Vi hadde altså Morten Uthaug, som da var under boaktivitet, avdelingsleder på Optimisten i 2017. De overtok når kommunesammenslåingen skjedde i 2017. Så etter å ha vunnet faktisk en ganske stor seier med å kjempet for brukermedvirkning siden 2067. Så i 2016 så ble jeg da invitert til han som er leder i helse-, sosial- og omsorgsutvalget i Sandefjord, Bror Lennart Menzoni. Og han forsto ut ifra både dialog og henvendelser og hva som hadde skjedd, at jeg hadde kjempet for brukermedvirkning på systemnivå. Så han leste det opp for meg. Jeg tok med en kamerat, og han spurte om jeg hadde noen innsigelser på det som administrasjonen hadde kommet fram til. Og dette har jeg snakket om før, men jeg bare gjør det en kort oppsummering. Så sa jeg at jeg vet jo ikke hva det går ut på engang. Jeg prøvde ikke engang å spille dum. Fordi administrasjonen, som hadde fått dette fra meg, hadde ekskludert meg. Så det er den typiske administrasjonen i kommunen. Det er brukermedvirkning på et utrolig ufattelig nivå, som ikke er til å forstå. Så han leste det opp, og jeg sa det at jeg har egentlig ikke noen tanker. Jeg har jo ikke fått tid til å tenke over det heller, men det ser jo ganske greit ut. Jeg er bare interessert i at dette skal bli en kontinuitet på. Så senere på kvelden, etter denne invitasjonen, så sa han det at du må gjerne bli med på dette møtet. Observere at vi da skal stemme over det forslaget ditt. Ja, jeg ble med, og dette gikk igjennom 100% uten noe motsigelser. Alle var enige. Det som antagelig var tidligere, var politisk nivå, og det stemmer jo sikkert, det. Og at det ikke har fungert. Men det har jo ikke fungert noe spesielt nå heller. For nå vet jo ingen, i hvert fall ikke Mental Helse, som ble spesielt notert, at de skulle være med i disse samtalene med helsesjefen, Lise Tanne Mauli. Så blir dette vedtatt. Jeg ser etter om Mental Helse er med. Nei, de er ikke med. De er SF, ikke H, ja, husker ikke. Men det er en sånn paraplyorganisasjon. HSO, nei, ikke HSO, men FFO. Som representeres. Når dette kom igjennom, så prøvde jeg å banke på døra til Mental Helse. Men det var ikke så mye aktivitet der. Mental Helse sentralt i Vestfold hadde sabotert det også. Så ingen fra Mental Helse kunne representere. Jeg hadde jo sagt meg villig, og det har jeg sagt meg villig hele tida,
men ingen har hørt på det. Så, og jeg synes ikke jeg den beste heller, men, men for å ha noen, så, så får vi da et nytt opplegg i, i Sandefjord, hvor det tiltaket som lavterskeltilbudet som vi var en del av, Sandefjord Sosialmedisinsk Senter, det var, ble lagt under boaktivitet, og Morten Uthaug ble da avdelingsleder. Og jeg brakte disse sakene som jeg før hadde brakt til Grete Wold under Sosialmedisinsk Senter, brakte jeg til Morten Uthaug. Og i og med at jeg ble da truet og mobbet og sånn, og flere med meg, og vi hadde ikke blitt hørt, og vi ønsket å bli hørt, så dro vi, en bruker og meg, til HR-sjefen, skrev noen brev til både HR-sjef og ulike med en type rapport, varslingssak, men det kunne ikke vi gjøre. Men vi ble spurt. Og det var jo kanskje det mest positive han Magne Eckhoff gjorde, det var å spørre hva dere tenker kunne være løsningen for å få et bedre miljø på optimisten, for der skal det ikke mobbes. Han var veldig tydelig på det. Ja, men de forslagene og det at vi har prøvd å være med, og som brukerrepresentanter, har faktisk ikke fungert. Det... Det er noe som vi har prøvd over lengre tid, men de ansatte vil ikke ha oss med på det. Vi kan jo bidra veldig positivt inn, men det ville de ikke ha noe. De skulle ha en faglig vurdering av utestengelser hvis det skulle bli snakk om det. Og selv med andre har jeg opplevd mobbing over flere år, uten at de ansatte tok tak i det, og hvilken faglig vurdering er at de ikke tar tak i det. De tok nok tak i det på en måte, men vedkommende som gjorde det, fikk aldri, og det er min mistanke, kanskje ikke jeg skal ut med den, men jeg synes den på en måte stemmer mer og mer etter hvert som jeg har sett det, det er at vedkommende ble aldri konfrontert med at du oppleves som mobber i miljøet. Det er ikke bare en, men det er flere, i dette tilfellet bare en, meg, som opplevde det. Og av andre så har jeg blitt truet. Så jeg brakte dette til Morten Uthaug, han gjorde ingenting. Jeg brakte det videre til Magne Eckhoff. Han bare stilte disse spørsmålene, og jeg svarte at vi har prøvd å gjøre det vi har prøvd. Men hva kan vi gjøre? Og så kommer Morten Uthaug med et sånt... allmøte som vi skulle ha ja, det var i 2017 juni, juli dette var i juni og bestemmelsen skulle tre i kraft den 3. i 7. 2017, der hvor han sier at etter skjønnsmessig vurdering så de partene som er i en del av en konflikt skulle møte til sånn felles samtale. Jeg sa dette, hvis dette blir praktisert, så høres det veldig bra ut. Men det ble presisert at etter skjønnsmessig vurdering. Og i mitt tilfelle hvor jeg ble truet, mobbet, truet, og opplevde dette som nærmest farlig for meg å være på stedet fordi jeg fikk disse truslene, så ville ikke vedkommende, hverken når jeg møtte ham personlig, snakke med meg, eller de ansatte fikk aldri han til å møte med meg i et felles samtale, hvor de kunne fasilitere samtalen. Jeg måtte kutte ut dette stedet, og når jeg siden da begynte å bruke sånn på kveldstid, fordi det var flere brukere som ønsket at jeg skulle komme og delta, eller være med og være en del av miljøet, fordi de savnet meg, så begynte jeg forsiktig.
stakk innom av og til og hilste på folka og tenkte at så lenge ansatte ikke der, og da kom jeg på kveldstid, og de har brukeråpent. Når jeg kom på kvelden, så var det en helt annen stemning og hyggelig. Og jeg ble ønsket velkommen av alle. Og vedkommende som hadde truet meg, sa til meg helt direkte at han ikke var spesielt stolt over måten han hadde vært på omfor meg. Det sier ganske mye. Så jeg sa, den saken avsluttet, og vi skal ikke snakke mer om det. Vi skal se fremover. Vi har en hyggelig dialog nå, og det skrev jeg til administrasjonen i går. Jeg skrev at vedkommende, dere som har avsluttet denne saken i 2017, sørget for å fortelle meg at han ikke var stolt over det han hadde gjort. Så det sier noe om brukermedvirkning, hvordan vi prøvde å få til brukermedvirkning, men med totalt feil. Jeg prøvde å skrive rapporter på stedet, og det ble... Det ble heller aldri gjort noe med. Det ble heller brukt imot meg, om brukerne kunne si seg enige i det jeg sa eller ikke, og brukerne ble satt i klem. De visste ikke helt hva de skulle si. Ole sier så mye, han mener så mye, og det er greit, men når de ansatte, når leder, spesielt leder, utfordrer brukerne, om de er enige i det jeg sier, så vil de ta avstand fordi de opplever det som en trussel. Og det er jo trusler fra de ansatte som er det mest alvorlige her. Hva brukere angår, så er ikke det tema for meg. Jeg ble jo anbefalt å gå til politiet med disse tingene, men det er jo ikke sånn man oppfører seg. Enkelte kan være... ha det vondt, vanskelig, og at det er saker og ting de går igjennom som kanskje løses på en helt annen måte, men de ansatte måtte ta mer ansvar, og det er derfor jeg har vurdert kanskje konfliktrådet om det burde ha skjedd i mine saker, men også for å sette en standard, i stedet for å få den tilbake at vi gjør en faglig vurdering, som Grete Wold sa. Vi gjør en faglig vurdering av hvert enkelt tilfelle. For en arroganse, for en ren skjær arroganse fra ei som skulle samarbeide med brukerne. Hun og andre skulle definere hva brukermedvirkning var og hvordan det samarbeidet skulle være. Morten Uthaug, han gjorde det ganske enkelt. Han sa at for å få til mer brukermedvirkning, så ville han ikke samarbeide med, han ville ikke forholde seg til de brukerrepresentantene som var der. Han bare avsatte dem. Så dermed var brukerne var jo nærmest glad for å høre det, men respekten for hva brukerne hadde valgt, årelange tida som brukerne hadde brukt for å få til brukerrepresentantene og på invitasjon fra Grete Wold at vi måtte velge brukerrepresentanter, så er det en ganske kraftig respektløshet som Morten Uthaug har vist. Og dette er en som jobber fortsatt i kommunen. Det er en som fortsatt er avdelingsleder, og jeg vil ikke være under hans ledelse, for en slik arroganse skal man lete lenge etter. Så dette var en liten oppdatering på ting jeg følte jeg måtte gjøre, og det gikk lang tid før jeg klarte å skrive det brevet, for det oppgjøret skjedde 1. august, og
Nå er det 20. oktober.